Fy fan. Detta här har varit helt magiskt. Ullendene kaldere enn toppene på Hemsedal. Alle opp på bordene, den stemningen her gjør meg gal. Jeger, bonder, lederhosen, langren skimer i det sal. Solen steker her og alle klikker etter DJ Dan. Øl, øl, øl på afterski. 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 Hei, sjekk nå! Skal dra en Indy 360 Ollie Kickspin med en trogumsevist med bananbrettet til Kjetil. Skal du være med, folkens?